om det som jeg har snakket om. Jeg har begynt ved å lese noen ører ur Apostlasøvn 6. Her til høyla byrja. Men i hesum døvun, ta i tælja lærersveinum vaks, kom opp på et illmæle mittlun hebrear og hellenistar, til at antjurtarra våre misbuttar vi hine daglige utbytingsene. Og tar 12 kallav ta lærersveinaflotjen saman og søtte, til at sømes ikkje at vi skulle gjeva Guds ord iverfyri at tjena vid bårene. Hitje tikkun tog brøver etter skjeimånden, tikkara mittlum, som hava godt åra sær og fotler av høylaven anta og vursdømme, tar vilja vid så seta iverheten starve. Men vi vilja halta trolig av i bønene og i tjeneste årsens. Og etter året loika i allare samkomne vel, og de valgte Stefan, en mann fotlan av trygg og høylaven anta, og Filippus, og Prokorus, og Nikolai, og så framveges, tar som hadde tidsi vi trygg. Og tar løtte tar fram fyrir apostlanar, og tar hilde bøn, og lød i hendene rådor. Og Guds år vann fram, og talja lærersvagnen i Jerusalem økte stauren, og en staurer håper av prestenen gjørtes lojen mot trunne. Vi sier at fra første døven og kristendommen, så tjenere setter å hjelpe apostlene. Og dette her har så hilde av fram i okkar kyrkjen, og kristne samkommen, så løsner at vi tar klokkar embete, som sikst vi det eldste, diakon-embete som tjokkene blevet til deg, og så 17 organistarve og forsankarastarve komme. Her var en særlig tjeneste i kyrkjene, og til degneren, klokkaren til imisk hva han gjørte. Nå har vi vært prester i 30 år, oppvaksen og svunne. Her satt de organister og klokkar i loftene, medan degneren satt fram i kaos, og funksjoner var heretter. Men da man så kom til voks, så var holdt ørvise at hva oppgaven til degneren var, og hva oppgaven til klokkerne var. Så det imest etter hver man og hvordan nå tingene har utviklet seg at det ønsker stedet. Men hvordan vi så nekva hos og en uslensk manual, man sier, har det gjort, frilyser imiske tjenestene i kyrkjene, og her må degner og klokkar hava lykka som eier akvarium finkre. Og store dente vi lagt av i Jesu at være lykka som innbjøvande og imøtekommende av å være vel opplagter fyrekommande. Og man kan hava eier akvarium finkre, som man sier. Og til dømes så, til okkon som Vesterkirkene, så teker degneren, eller teker klokkaren i møte folket, og hjelper dem som nå øyne skulle finne hver frakkene skulle hengast og imest anna. Og pojkar folket så minnet de av at få seg salmabøker, og brukar vi så til reia tre til ser, så gjør han til øysene og pojkar av at jeg blir folk teka seg. Og hever kanskje et godt år til kyrkjegestene, pratar vi organisten og så videre. Så gjerne ansar klokkaren og kom etter at det tentra av ødlån ljøsene kyrkjene, at mikrofonene rikka, han skal være lukket som sånne hendig menn, og tentrar av alterne, altarljøsene, og blomstrene oppe av plass og så videre. Og så det oppgaven til dekkene noen tjokken, og øyne at lette prest ui, og til som man skal han ui sier til fine klægene som vi pleier sier. For så oppe i tårene er ikke, men tjokken det nå automatisk, så til pjøves ikke, og så videre. Men klokkeren er ans etter at hiten læge,
og at vindu i atterlaten etla åpen. Og så tar kyrkjegångene lio, så genga fra en sånn imenska, og fyrirøyka til neste handling som kanskje den gjør for klokkan 2, som det var sånne dag. Så løsner tog at egen i at kyrkjegesten og fylkja ekvelig vel vi tog som nå dekner organister og klokkare tega seg fire. Så at dette hese menn lukka som tjokken, øysene lukka som husvører, kan man säga, som ans etter at det høyla fungerer. Så snar at det et avbildet for gjerning at hava tjeneste i kyrkjene. Og for jeg forteller deg når Lydsinter Arne Færvojare, så det et ekvelig gammelt starv at være klokkare. Klokkare starv gonger holdt atter til, som vi vet, til de jødiske søvnene, her som i Egyptalandet ta og noen sjølver Moses får vi først noen søgnen tjøk noen øyemørsene, ta hei til sagt at ta bygge godtan, samt Mosebok, samt 4 Mosebok 2, bygge tar gjøre så vel at gjøre 2 silverlurar. 2 silverlurar, så løsner at det til øyne hver stund kunne råpa vi luren og folk sammen til godstjeneste. Og det helt i at å gjøre det om noen holdt atter til det og kanskje før, hette det første som vi vet at det i vandringen i øyemørsene at det brukte for lurar at kalla folk sammen vi. Og først så holdt atter her så ljøa jeg luraner om øyemørsene og kalla jeg folk sammen. Og luren har annars vært brukt til å kalla folk til krunch, men ta blir han brukt til noe helt annet, at lukka som jeg gjør messe på. Så blir det trompeten som blir brukt til å kalla folk sammen. Ta så kristendommen 17 brøyer seg ut, og så vet vi om at det menn som har røpt i bygden, at det har røpt folk sammen til godstjeneste. Det kalles for nuntias, eller tøyne. Det menn som røpte folk sammen. Så utvikles dette til kyrkjeklokkene, som jeg skal fortelle dere og synder om nå. Men lukka mye, så til Aron, nesten Høkelund, han var ui. Mest, eller særskeren, Jekken øyemørsene vi, Aron bodde Mosesar, så var han, man sier, pinta var vi sånn små om klokken framman og attan og rundt om falten, så snart hei Aron Jack, så dinkla i bjøtlenar, og her atter til, kan man si, øysene. Men kunsten å støypa klokker var ikke oppfunnet for en å sinte 17, til å gjøre ordentlige månklokker, til Benedikt av Nursia, som levde jo i 50 ølt etter Krist, her lå i 50, satt i ølt etter Krist. Han gjør det der første, det var hans benediktinere munkar som gjør det der første klokkene. Og sånn så utvikles klokkene av urskon, skotskon, munkon, tar lærte til list at støypa til klokkene som vi har nå. Og til klokkene, til så blivna til det som kyrkjeklokker i det. Men det første klokkerne i kyrkjene, og i de katolske kyrkjene, det var helt til å være så tøtninger mye starv, at det var vuktertjenere. Det var vuktermenn som ringte vi de høylave klokkene som Benedikt av Nursia opprunnet med over til. Og synder, dette var lukket som en inngengur, men jeg vil si at det var måneder av å være klokkere i Svinne og klokkere i Vaje. Klokkeren i Svinne satt av loften og ringte ved klokken. Da man så kom til voks, så var det funksjonen til klokkeren at teka imot folket, at teka imot kisten som kom.
og at lukka som at hava et løvkant i år til de erværende. Jeg minnes den gamle klokkara som jeg hei, som dotte sera vel hese her oppgavene. Så rumpa her var ganske skipa en ånder til jeg var prester her. Det var mengene at klokkaren ikke ringte til mun for en ta gjøre for hver, for en kistan vel og vilja var kommet stand til kyrkjene. Da satt her i vidt atla var gjøre for i overmorgen, dikta fire kjatt her. Og det var noe som tar ordnet av sjálfur, nek ting som ikke lukka automatisk i ørenbygden. Så var sumpingar ekkelige sjálfstøver så snar, og tar helt av avneget ofte var prest vi til kyrkjerasfunter, men stedet her som postgjer, her skulle det være vi. Så at lett så tradisjonene råa. Men det som jeg husker om, det var lykkes med å snakke sin om samskifte i midten disse her menneskene. Vi synes at det var langt i første kristne samkomne som vi hører om i apostlesøvne, at det var bruk for de imiske tjenerne. Diakonen som man kallas for det, som okkara, med å si, nastlikkere av dekna tjenestan. Så man finner en særlig oppgave i førgen, vi til at vi har hatt lester. Hon blir faktisk ikke nevnt i utlandsk litteratur og luthersk si for i 1600 og fortsatt ta harp og som var intermission, eller ta pietister kjem til Osland, ta nevner han nekrar hjelpare til prester. Men førjen har vita at degna tjenestan har gint atter til reformasjonen og finnes så et særlig sni vid til at vi finner lesteren, men kyrkjene i Osland ble bare stångt der stein 4 og brukt der etter tørve nekvastene. Men en annen finner, takk for at mer var lite opp i hente at sia nekka om samskifte i middelen menneske og kyrkjene. Her det. Kjære åhørere, nå nevnte jeg at heser sampart og utlandska manualen skulle de helst haft eier av hver en fingre. Hette ikke endelig mot spesiale i fagøtje, men Rønsland har lært en, og i 30 år har vi nå vært i prestastarve, og i Imeskon kyrkjon, med Anna Øtlund kyrkjon og Sorøtene, og nå i havnene, så det alltid neka snakk upp fra. Og i ble noen kvinna, det er damer vel vi kvørst å lese, så det er fornuft vi kvørst. Og det var særlig her nå et år, jeg leste bleie i 4, her var en samrøva ved en kvinnelig skipare. Det var undan jævlen, tror jeg, 4 år siden. Det var en kvinnelig skipare som silte ved en cruiseskip i Amerika ved velhavende turister. Det var en kona, han kunne være Vestmann. Her var 2000 ferande vi, og 1000 tjenestefolk. Og vi skulle gjøre feriene så behagelige som gjørlet for de ferande. Det ser 1000 folk når jeg tjener dem 2000. Det var ikke småveis. Og hun sier såleis, og ta enter gjev i bøgnløs ur blant kvinne. Så sier hun så snart, hun jo sjefer her, hun skipare, hun kapteiner, og sier, så sjálvande har vi viring for i ødlund starfalks noen ombord, sier hentan her. Og ta starfalksne merkja, sier hun, og ta starfalksne merkja at det vire teg, så gjerst høyreren og her vi arbeidsleie. Så gjer høyreren og her vi arbeidsleie bedre, sier hun. At alltid leie mer hjemme at ta hun virte deg, så ble høyreren og arbeidsleie bedre. For jeg får et størst arbeidsplass er virka,
Så nøyet, sier hun øsne, vi greien mannagongton og greien samskifte, som ånder alligenom skulle fremja. Og da også jeg til kyrkjena, hva skal tjenerne gjøre? Som sagt, i Øslandet har jeg gjort et sånt, en bok, kom ned på en 20 så jeg har kopieret løsent betroren som jeg snakker ut fra senter. Her var jeg dekner akkurat av nødger hva hans oppgave hva klokkeren skal gjøre, hva organisten skal gjøre, og hva kyrkjevergen skal gjøre, og så videre. Så at det en fantastisk hjelp til nødgen folk. Det kan være litt dumt av klokkeren hvis øyne hvis ni nødge som tekster av begravelsen og for å fanglas vi blomstren i altaren. Nei, det må ikke stort. Skjønner du? Så at det man må ikke lukke som trakk og kale til hver nødre. Og vit, så sier det her, vit i øysene minstrei ombord av skip, som heter kyrkja. Og det fra gamle tog, til å mynte av kyrkjene, at det skip som sikler opp i Ester, møter de himmelske strandene, og i imskon vekkere. Men vi minstrei ombord av skip, som heter kyrkja. Her har vi kyrkjeråd, kyrkjetjenere, prester, og vi har imskar oppgaver, og vi har at arbeide som tøyme. Nå er det så populært å snakke om teamwork. Vi skulle arbeide som tøyme, og i hevet til iviskipet i endamålet at skapa vøkstor og trivna i kyrkjeligene. Og hvordan gjør vi det? God han og vøkstren djever, så kjenner vi til. Vi okkara egno, eller vi okkara evnon, i hans bønarmenn av ekrenom. Tog så tøytninga mykje at vi tjenarar ærlige og ikke oppgjørst i møtekommende, men virkelig mener da. Da folk søker godshus og glede og sorg vi hinn imiske høvene og i menneskeløvene. Man lukker som viser forståelse her. Vi i tjeneste tja, vi i tjeneste tja kyrkjelinjen, og vi prester. I munner ver ikke stjårer. Men tjenere, hyrer, og løya fylkje til kvultar og eier og græska og del, som vi sier. Her trivnaver og vøkstur, for i en øynsteka høvesendamal. Her som trivnaver og vøkstur og forståelse. At alt få kjenslene at i godshusen at det godt å være. Og det skulle så være, og i en kyrkjefellesskap, at det var godt å være. Det Paulus apostel, han kallar dette her for en Kristo. Og det var så snart at oppgaven da jeg førte eksamen til enten som prester jeg fikk. Det var en papur, det stod en Kristo skriva. Hva det for noe? Oi Kristus. Det var det som jeg fikk 4 timer å skrive om det trutjar. En Kristo. Det sier at hva det til at være oi Kristus. Og en slik staver kyrkjan atla vera. Og vi kyrkjeråd, kyrkjetjenere og prester, vi øye at medvirka til at så verer, at det å være en Kristo, og i Kristus, her som vi kommer sammen. At vi skapar forstreiter for vøkstre. Hetta må og skal være okkara felagsmål. Og så det løgjerne, og så det veien årsaka, løgner, at komme at male noen, og til noe til. Det løvskunsten på så kommer vi til som male noen. Her har vår arbeidsleie, arbeidsgleden, allmennja sida.
det hese ikke til steder, at så det hese ikke til steder, så følner alt. Naturligt liv og vokster ved ånden. Og til tvær antar, det som nevnt tog, det samøyningar anten og spjæingar anten. Samøyningar anten, som kallas for konkordia, alla tøyne. Hin er det diskordia. Det kjenner de fra musikken noen anker som hever diskorder og konkorder, altså samljau og misljau. Men til nå skal vi snakke om samøyningar anten gaue. Han samlar og ber frukt, medan spjæingar anten han stitcher og setter varkar vi. Arbeidsleie ver åndsje, og arbeidsgleden fanar av det samme. Fellesskaperen kyrkjelige og i okkara haupi ekvelia vikvant. Det var det. Jeg ble bare det sammen ved blomster, hvis det først ikke får vatten eller noe som helst, så vet jeg hvordan det ser ut. Men ved det tjuklomta, så det noe annet. Og så løsner jeg fellesskaperen kyrkjelige og i okkar haupi ekvelia vikvant. Og en svarbær planta og i tjuklast ma av hekne ved kærløyka og glede. Tog er så tøtningar mitt at kyrkje lukka som tøyme, tjenarar, og i kyrkjen, saman ved kyrkjeråje, arbeida vel saman, og folk føler dette her i møtekommenhet. Jeg kan si at det til at man har vært prester i imskon støvun, at det ble misljøve mittlom prest og tjenarar, eller mittlom tjenarar innbultest og så videre. Det første som merker det til møgnhøyden. Og hun helser vekk. Så at det minkar, akkurat som den plantan som ikke fer til næring som hun skal hava. Og altså til at vi arbeider vel sammen og til dagliga, men særlig fra tog kommer vi i kyrkje, og i forstkyrkjene, og etter det, og i godstjenestene, og etter godstjenestene. Vi prioriterer til døms vestkyrkjene at vi blåje for kommende ut i forstkyrkjene, og jeg kan nevne en ting her som så løsner at folk alltid at vi ikke best vil ekspedere. Jeg pleier å si at det måneder kommer godshuset og aposthuset og alt godt om det å si, og i banka. Her vil vi ekspedere. Han som sitter innanfor luken, han ekspederer oss. Og man må møvelt alltid ha han arbeidsmoralen og kyrkjene. Tog at her vil jeg ikke nettopp vi fære borste fra heimsens larm og gentje til ikke å være ekspedere. Som sagt, som jo en handlig etla en banka. Så løs og i kyrkjan ikke at arbeida. Hon og øyer alltid at være nekka anna og møyra. Just tog at hon hever et anna og hakri endamål. Nemlig Guds rujkes vøkster. Og til just det, Guds rujkes vøkster, til just det som vi skulle teka vi største alvarskjemme. Jeg møter mennesken her til nå øyne finner og i løyven, og i glede, og sorg, eller hva det nå kan være, som nå øyne finner eller glede, at man møter dem her, til som Lothar kallar for kore amarum, omsorgen for salene. Omsorgen for salene sjølvare. Det ekvelig viktig. Noen har kanskje nøylig mist, og det er ikke tydelig til merke, at de kommer i kyrkje. Andre har nøylig finnet bød. Onker nøylig til å sjuke, av familietrobeløyken. Og her pleier jeg å si at let dere omgatt være de som letja støyen om man har byr. At noe fungerer, ikke endelig selvgiv. Landvinningar kunne alle tøyna missast.
Det som fungerar, och det är också intressant, det som fungerar av øynesteg, det rikker ikke endelig en ærestene. Tog jeg at manualia sinter som jeg snakker om at her løybøyningsene sinter. Og sinter farlig at gjørst øyne for i alt landet. Tog jeg at sommerstene var hev dekner kanskje alltid vært kyrkjøresformer og enda kassamøstere. Og ærestene det, og vi vet at det ikke etter oppskriften jeg så men tradisjonen har vi gjørst det. Sommerstene var for kyrkjøverger, ærestene var åndsjøn. Så at jeg synes imest det fra kyrkje til kyrkje og fra sted til sted. Men hovedsaken at det fungerer. Og så også til vi kyrkjelig en arbeid, som jeg har lagt til merke, at det som rikker i vel for i øyne 20 år søgjene, for jeg minns til at så var det frutjakvalsmøte i Manjøsus Novaje, og her platt jeg være, og enda møte, så var jeg hver kveld, det var vi så innan prestagerne. Og det fungerer fint, men det var eldre koner, og så kom Jekkeren, og han kom frutjakvald. Det var 8 gjerne, det var flytta frutjakvalsmøte til høstkvald. Annars fungerer det ikke. Så at man sier det ikke om det som kommet til, ikke endelig kommet for å være. Tøyen kan være ferdig fra omkron, og kvart til søgna tøy. Så at kanskje kunne øsne nødje møvelager for nødje arbeid komme, let dere ta det som passer. Det først fram at samskifte til noe som et møte året det. Det som tradisjonen hevden helt oppe, til vi dette sånter. Men det ikke så løsner at tradisjonen jeg husker om det, da jeg var i Rettjavøk og snakket vi føringafjellet, det måler men i utdelt. Tøyer til sånne fjell køyre øyla tungt. Borster, flotter og isføringer Rettjavøk, det fungerer i vel for 20 år siden, eller fra Patricksfyr. Det fungerer illa. Hvor til nok tog jeg samskifte at heldig og Facebook og alt mulig. Nøgt at han tørven som sier feløyne kanskje gjør det før. Så på en eller annen måte nå hoksa til. Og dette rett, så kyrkjan okkurst at lære av løyvene ut i samfunnet nå hoksa. Bæge innanfor løstle og samskifte. Her maler trivna vår bæge så og så. Og her kunne vi øysene gjøre nækka. Ta må høyreren, som jeg vil si, arbeidsgleden og arbeidsleie være til steder for at nå felagsmål. Øyne tøtninger mykje mate, i munner ver, for jeg skapar trivna og kyrkjeligen. Det å gjøre nækka sammen. Gjøre nækka sammen. Kjenne at vi har nækka felags og øya nækka felags. Kyrkjehuset, og jeg skal nevne noen ting her. Her må øysene hitt positiva linte være til steder. Prestar, kyrkjerasformen, kyrkjera, etla onker annar som fremster i mittlen lykka menn, og det har vi haft nekvastene, folk som kvarskjere tjenere, etla kyrkjera, lykka vel har vært lykka som det som man kallar for Luther kallar for primus inter pares, at det som lykka som initiativtakande, fremst mittlen lykka menn, standa 4. Bjaua, oppmuntra og fyrirøyka. Jeg ivist ikke ui at her heva vi mange positiv folk. Og jeg vilja bruka sånne orsko, jævliga, kyrkjeløyvene stenen til fremme, øren til firmyntar. Og hva kunne vi så gjøre? Vi kunne alltid røyna. Som tiltøk vi da prøva gjørst, det gjerast med å si døgnfloer,
Ånder gerast mer til minne klassist, til å si blå verande, til vil alltid så være, men ikke være av til det verende. Jeg minns til da jeg kom så ut som prester, så sier folk at da Johan Veie kom her i 4,5 alt av hver, så bara fyltes prestagären vi ungdom och så läste de några danskar sövboka Johan Sve Jensen och Sunke Salmar med en långa körde kaffe och det luktade ut alla gailar av kaffe. Och det var tantojen som var fantastisk. Alla stovnar prestagären och fotlar. Det var ofta äldre koner som snackade med sig stora stoj, men det tog vi inte hatt för jag sjön var på ett möjligt uträttafälle skulle östna vara fäter ungdom. Och vi prövade jag ungdomsmöte. Men det datt ner fyra. Hvor så det men jag säger kvart till såna tog man ska helt nöjda huvudet och grupa det han lärliga stunden ner. Men det näck som tovar i ungdomen det av imskom. Som tiltøk som sagt gerast døgnfloer, andre gå med enn det som ble mer til å minne klassisk som sagt, men ikke være evet. Og nå får jeg nevne til enten ser nøkker og bygge opp, og har vært vidt til at oppbyggt fellesskap. Sjølvande i omstøver imiskar, høles vi i skiften i imisk, omkvarve i imisk, og alt mer til mannaskapt. Det moner av fasiliteten som jeg pleier å si i Saksenar kyrkje og i Høyvigar kyrkje. Altså av bekvemmeligheten og snakkenivå. Og møvelagen til at gjøre imest. Det moner av når svinne og i Vesterkyrkjene. Men det vil ta tvei som dømer som Saksenar kyrkje og Høyvigar kyrkje. Men tarveren øysene imeskur, det skulle vi hokse om. Men nå får jeg nere av et møyre, kan man si, og i tøtjelet støye, nå min firelester løyre senter. Og jeg får jeg tåse om noe som møyre, om det bøtjen, kan man si, og til å komme sammen. Det ikke samskift jeg kommer sammen med å spyrja. Vi mennesker, vi tar ødelt hørva fellesskapet vi andre mennesker, og her skulle kyrkjan være et gilt høve. Her som tarver være alt høyner. Henda tarve hever kyrkjan rundt at røkta, men kanskje ikke unna å ståra mån i det. Vi tar atla gjørst så forferdelig, særlig nå, kanskje nødde studentaskolen leser vi bygter bort på ny, tatt vi Vesterkirkene, at det er bare enkemiddelen. Kunne man ikke prøve å finne ungdommen. Men i Vesterkirkene, Arja-kirke og Erastene, har vi hatt særlig Arjun kanskje, i hessen tilfellet noen, haft egentlig etna var bygda lever i Nesvik, år om år, her som folk har samlet når i Nesvik, Arja-folk, og her har postningar vært, kanskje vi først sammen med tvøra folk og så videre. Hessa levene har vært vidt til at sjåa folk sammen, og jeg har bare hørt om positivt betror slik om bygda leven. Selv man skal langt ta initiativ, men her er et gilt høve når vi Nesvik til bygda lever. Og så har vi Vestkirken også haft kanskje manta lever. Vi tar der tverfor om året, og det skal nå dere fortelle kanskje bedre om det. Hvordan det er, og hvordan man finner kanskje foreldre og andre virkelig folk i kyrkjelinen at komme vi når til Nesvikar. Og det, jeg har selv at konfirmantalevene jokkene har vært en suksess. For rosa så selv om vi kvart, det gjør han ikke, man gjør det. Men det har vært altså en suksess som alle nå, henne prestene har tid til etter. Og jeg vet at det er kanskje bøten som endelig vil jeg slippe vi, og det er kanskje onker som ikke har blivet kommet mer av hvis det ikke var for disse gode levende, som det er og Berger Svartny og Hafstad nå
för att ha ären av själva det via backa ut ur ner ungdomsbarnarbeid och tror att lätt hårt komma fram med att själva är man 22 som några få det är. Och vi har haft kyrkliga utfärder ösne till vad man till dem så kvalveskinkar tar av är några viaröje och så vidare och haft ekvilla finar det. Och vi har inte turar vi konfirmanten och där det inte vi kyrkelinon från västkyrkene till kyrkjebøar och så åter. En gåvan det är det fantastiskt för det som jag var. Annars kan man köra ösne och bara möta hinnom i kyrkjebø. Så möjligheterna är människor. Og så har vi nu ösne och i Havnar kyrkje har man haft musik, andakter, matiné och Sverre Steinholm har haft nånt och som här som man kan bara sitta i fri. Och jag tycker tog att i framtiden kommer kyrkan ösne att vara brukt till att sitta fri. Nu har vi bo i Osland, jag bor här 20 år och ferast här nek och fyllt vi kyrkje vi här. Det är nog mängd, kanske inte bara gott och tog, men här är som positivt. Till döms domkyrkan Reykjavik och era kyrkor har haft åpe mellan 12 och 8. De bara ständer åpen. Så folk kan fara in och sätta sig ner. Här kan ska vara spalta på orkullarna 20 minuter. Och så är en stort antakt. Och så vill folk bara sitta bara fri här. Man har bruk för en kvultarsteg. Jag minns till att jag var nog präster i Västerkyrkene, så kom en av de gamla i hottene, allt var evet, eller vart dittan, och säger vi med att här är det kyrkan, Västkyrkan. Hon ständer akkurat att hon sten och så forsvedran Jakob säger hon, fåre vi leipe, vi tø och tära och imskonöron och släck vi ut i Havnadal och fyllde leipen av torvi och kinkinki heimatur. Og her som kyrkjan stendur, hun kallar det Abøtjenon, her som Vestkyrkjan stendur, her var Ajen, her var kvultarstavur, ekla fornuftig kona, her rinda vi okkara likamlig møye, sette leipen fra okkon, bæg ut etter og heimetter. Men så legger hun at det der ikke den likamlige møyen endelig, som folk knekvar rundt i havn, men det er mer en salarlig møye, og hva vi har kyrkjen åpna, ta mitt det ett lag ganska mer här som folk kunde bara sätta sig ner och i fri och navon utan att vara förstyrda till som hon säger och här som var allt av Valströn och här som Heimsens larm och gänge var det färre stö som tog kan ha för fria sita och vara ensamma till vi tog en god och säger hon tack i visst ju i sidan att för kyrkjan att vara en sån stäver. Och det är mer överbevisst om att kyrkan för att vara en sån stäver som tojer loja. Tog att folk har bruk för att rinta häsa möjen ösne så att det är sloppen undan leipen och utan töleipen och täraleipen och grötleipen och fiskarleipen och sojaleipen och allt nästan så att leipan är näkre nämnter. Vi har ösne prövat att haft firelester om onkel kyrkelig evne. Kanske haft som idé här. Men en succé, och han ska det att ösnen för rosa kollegor i morgon. Till att vi tar var kyrkjekaffe och kyrkjechallar. Självt om konfirmandstovan så kan inte så öliga stor. Så här har vi första söndag i varje månad och i Västerkyrkene. Första söndag varje månad efter gudstjänsterna. Här har vi en kaffemån. Ett temon för tandskilt. Och det är några konor som är virknar. Det är inte äntliga kyrkjeråje. Men det är konor som gänger kyrkjer. Som här var lukka som avtidigt ser till. Hända första söndag i varje månad. Det kan ska skiftas ösne. Är att räcka till. Kommer vi. Gjera kaffe, vi tar kaffemaskiner i chattlaren och ta stora ösne. Här 4 kolpor sen. Så det och folk samlas så och i chattlaren och i kyrkjechattlaren efter gudstjänsterna klockan 11.
Och det får sig kaffe till oftast en standande taffel här. Och en kakebit att vi. Och testa det gör kött av. Jag säger det att då ska man inte skunta sig, men det gör kött av. Det prata. Folk skulle vanliga till något annat. Och klockan 12 kanske börjar. Och tar klockan färna av holken 8. Så flesta färden. Og halvan timme, og 17 det fleste av færen velnøgt. Men sjølvande folk var frelse til at fære om man tjattlaren eller ikke. Og til nok så nek som gjør bruk av hestner høvenen at hitta ånder. Sjølvande ikke skilt at møte til dette, men for de mange og i koma dette alltid en tøytning av mye løte. Samværa, prat, og så luttland rekka man. Kvært vi at haft morgenmæt for onkers bort i stegen, til dømes og i en sondag måned, eller henta sondag, og i april, mai, juni, så vil det være Aron godstjenestene, rundstikker, ost, kanskje, som vi tar det her. Og jeg kjenner fra Østland, jeg har vendt atter ut de større kyrkene. Her soppa. Onkel latter an raktninger og sparkosoppa i eller okkur sårnega. Flyts. Og så står en skal her minst til, og man legger til kanskje som man vil, eller det som sværer til 20 kroner loksår, så det for kjeipa til neste fer. Og i Hallgrimskirke i Reykjavik 18. augusttjeneste, fer folk ser soppetallersk og flyts. Du kan få flere soppetallersker for tannskilt og flyts. Og så suttja folk sett seg nye, vi tar små bor her i forstkirkene, prater sammen, og så lødde det en 20 kroner i loksår som sværer til tjokken, de som vilte til ikke nægge skilta, og så prater de, og så fører de sted. Og jeg mener at Neskirke Reykjavik hever dette her mye det, midt i vike, at folk kan lukke som faser en soppetallersk, og i pausene i arbeidene, og så pratet det sammen. Og domkirken her også var en annan dag, jeg minns om det var frutja det, eller var det mannet det. Og det alltid, viser seg å være en tarver å komme sammen og prate. Til sammen kanskje vi kunne huske om et mål være at her var øyne for om måneden. Men så fylslut, dette skapar en sånne tjattende menighet som føler at kyrkjan som snuningspunktet i løyvene. Her det som sagt en utbrøkter møveløykar for samvære og samskifte mellom prest, tjenarar og kyrkjelig, eller frivillig øysene. Hvors endamal et virkelig og velfungerende kyrkjelig, her vet koma hver en øren vi, og det det som alltid øyla viktig. Vestkirkene i havn, her var vi da skrånne nå, for kommande år og for neste år, og så videre, og det siste årene haft nekra så kallar trivna var det her. Det var nå i 1. august, og det var i februarmann, det var i aprilmann, hver vita av predikastålen, lysa at det var ruttingadavur i morgen. Nei, ruttingadav mannakvalte, sier man. Ja, det i morgen ta. Så. Og her som kyrkjefølse velkommen at teka en hånd ui utanfyrir. Vi pleier luka rundt om kyrkjena, skreva såsnar og hampa mellom flisanar, takka sigarettstoppar opp og så. Du bare gjør det hampelt rundt om. Det begynner klokken 6, og det var der så. Det var de ikke 8-9, det som noen folk som vekkrier. Og at han så kaffe og vafler og hone, eller prat såsnar, og i kyrkjekjattlarna. Lust verer tiltøyten vera lust av predikastålen framan undan og ångte i hudastegi og i bløven under godstjennesten. Men endamålet og fjellakser hetta
at det var et vekkort og hampelet omkvarve rundt om kyrkene. Folk vil ha byen om at det var onklar hava rådskaper vi. Så snart har vi, og det er imisk hva folk har kommet, men til vi gleder gjørst å skjava rundt om kyrkene og tone og så videre. Og jeg halte selv at det er øysen vi er øyt. Og en selvkjent søva, men ikke litt sjåvand jeg er at det kommer flere, men det kommer altså nøkker. Hvordan vi er det bare ut mot jeg er nok. Mange andre døme kunne være nevnt, okker for bøten, okker for familiene, de eldre, men som sagt, høyreren og arbeidsgleden i møtekommenheten, som man sier, er nøye til at det var vi. Som tiltøk dette 9-4, Annor vera en tøy, og nødt for alltid å komme og fære. Men til tøytninga mykje at vi drøyna at det var et livande kyrkjelig, og her det fament, så kunne det sjølvande samarbeid være vi grannasøknene, at tiltøkene kanskje gikk opp av skift i samstarve. Vi har som sagt haft vel etna var kyrkjedear i prestagjalten og i prestagjalten sammen. Men idealet halte vera at kyrkjelige gjert virkje, positivt, kvart endamalet trivnavur, arbeidsglede, endamalet vi, endamalen at hava det godt sammen. Og jeg holdt sikker at hava vi det godt sammen, så være vøkstur øysene. Men det som jeg synes til en av høvus lenten vi var lagt av i Vesterkirkene til man ser da at hvis han som i forstkirkene teker motor, og her har vi haft klokkarnar til okken, at hvis man møter tøymen, hvis tar smuilaste motor eller tei, så får jeg smøyl etter fra okken. Så tar vi godstjenesten byrjar, så får kyrkjetjenere, klokkar og dekner rundt kyrkjene ved salmabøken til de som på en eller annen måte var glemt at det ikke salmabøk visser. Vi har noen spurninger, man så svære dæmon, og at det lukkes med å finne noe positivt, at folk får en positiv oppleving av å komme til kyrkje, og kjenslen av at det er godt å være. Det er alltid okkara, som sagt, høvus oppgave tog at det er, som vi begynner i fyrstene, Paulus skriver, og det som jeg ført lagt sammen i disse 2 årene, enn Kristo, og i Kristus. Det er jo hesten i fellesskapen hver til. Det er godt å være. Tog jeg til han som styrer her, og den gode sammenhengar anten virkar kærleika. Jeg får som sagt at si takk for meg, og jeg håper, hvis jeg omkring til å spørre om, så er jeg her 20 minutter å trete, altså. Det er alltid, eller 8 kvarter. Hjertelig takk for det i høve. Ontsja takka fyrir. Jeg tar nå. Det tog jo ikke om, annars man ved her at han Vi har en bok om Kvite kyrkene her i Skalavik. Skalavik, og det til Palle Dasker og Eion Vitere og Reinerst. Palle var alltid kyrkjetøy han var i havn, minst til Vestkirken. Han ofte kyrkje i Vestkirken. Så han tar av ridsjøtten av bøkene. Tusen takk for det. Døyligt. Det kan man ta. Det går etter vi.